Super croque. Good shit. Åh, nærmer oss land i hvert fall. Det så mye knått der, og mygg. Hva det her? Ja, hva det her? Gå opp igjen. Ja, gå opp igjen. Åh, det så fint. Se, det er vann. Er du så fornøyd du da? Ja, er du så fornøyd da? Ja! Da vi fremme. Fisken oppe i vannet. Dette jo helt håpløst. Det så mye knått der. Herregud. Skal vi se om det her hjelper litt da. Men det så bitt på ørene at det klør. Det var ørreten i hvert fall, helt på andre siden. Nei, det her funker ikke, altså de kommer inn overalt. Og fisken på andre siden, så da bytter vi plass. Og innombord så ligger det en hold på det der. Ørreten har bare misset av i dag. Men vi prøver videre. Det jo så mye knått der. Flinke dere her. Ja, så flinke dere her. Ja. Du også? Hei. Nå stopp. Se her da. Tre abbor til nå. Yeah.
Fisk nummer 4. Den er ikke så stor mer. Enda en av de abborra. Blir en del. Bluefoxen har reddet dagen I hvert fall. Jævla knott altså. Åh! Regn også, jo. Nå ble det noen, da. Ta. Men ingen øret. Søkker, men... Knotten jo helt sunnssykt der! Går med en lang stang inn I skauen, at det sier seg selv, det blir bare tull. Sitter fast I treet, så da klapper vi den sammen. Sånn, nå har han knappet sammen, og nå går vi hjem. Nå blir det mørkt, og det regner, og det knått, og det mygg, og det der bare et helvete akkurat nå, så... Åh. Ikke ble det øret heller, bare små abbor. Men, det funker. Prøver igjen I morgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8. Abbor inn til kveld. Det mye knått. Når busmennene I nesen bare består av knått. Svarte busmenn med bare små prikker som bare knått og